jobbe overgangene, Anita. Kranarbeide, galoppfatningene, galopparbeide, overgangen ned igjen fra galopp. Da må gi henne jobb. Hodet hennes må ha ansvar og oppgaver. Bra, myk i hånda. Kjenn deg nå at du har kontakt med tøylen og armene dine. Hånda di malen jobber uavhengig av resten av kroppen. Kjenn at han går frem. Bra, bra, bra. Fortsett med deg, malen. Det er bra. Kjenn at du har følelsen frem til tøylen. Bra, malen. Fint, rosa. Fortsett. Bare trykke med litt innerskjenke der, Anita, sånn at hun bøyer seg rundt innerskjenkene ned. Forbered hestene, ros henne, Anita, superbra, superbra, ros med stemmen. Forbered hestene til galoppfatning og kom frem i venstre arbeidsgalopp. Anita, bra barn. Bra! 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 Ros henne med stemmen, Anita! Ja. Veldig flink! Mange ganger! Hele tiden! Bra, Maren! Ros henne, Anita! Korte innvendig tøyle, og få hendene frem. Vi på tøylene. Korte blikk på innvendig tøylene, Anita. Korte venstre tøyle litt til. Sånn, ja. Og så gir du begge tøylene i et hjelp. Bra, Anita. Bra, Anita. Og hvis du trenger å bremse der, Anita, så bare lukk lårene så du sitter avventende med lårkroppen til setet. Bra, fin mann. Så flytter dere av litt bra. Rolig tempo. Ja, Anita. Bare klapp henne. Klapp henne inn i overgangen. Ja. Hun løper.